Takk, president, og takk til statsrådene for redegjørelsen. President, koronapandemien satte Norge på den største prøven vi har opplevd siden 2. verdenskrig, og utfordret tryggheten for mange av oss. Mennesker ble adskilt fra hverandre, og en ubønnhørlig stille traff samfunnet vårt på en vanskelig måte for mange. I pandemiens første fase så sto vi overfor utfordringer vi aldri hadde møtt før, og uten virksomme vaksiner så sto vi lenge maktesløs mot en svært alvorlig og farlig smitte som spredte seg hurtig og over landegrensene. President, i rapporten fra koronautvalget, den tredje rapporten, så slås det tydelig fast at det var riktig å møte pandemien med tidlig respons og kraftfulle tiltak av hensyn til liv og helse, og for å unngå at helsetjenesten ble overbelastet. Koronautvalget slo også fast at helse- og omsorgstjenesten var i stand til å håndtere koronapandemien på en god måte. Og i den første koronakommisjons vurdering så ble det slått fast at myndighetens håndtering av covid-19-pandemien samlet sett var god. President, vi klarte å omstille oss, og i en krevende situasjon så ble det tatt beslutninger som var avgjørende for hvordan krisen utviklet seg videre. Vi vet at andre land som valgte andre strategier og i større grad slapp smitten løs, har hatt betydelig større utfordringer og enda større etterslep i helsetjenesten enn vi har hatt i Norge. Beslutningene om å handle raskt og være åpen på at det ville være nødvendig å korrigere underveis, viste seg å være riktige. Norsk økonomi klarte seg også bra sammenlignet med andre land. Vi kom ut av pandemien med en høyere sysselsettingsgrad enn da vi gikk inn i koronapandemien. President, barn og unge var tydelig prioritert i pandemien. Heldigvis har de fleste klart seg bra, men mange har også hatt og har fortsatt store utfordringer. Kunnskapsgrunnlag om barn og unges utfordringer er fortsatt mangelfullt etter pandemien. For eksempel, president, vet vi lite om hvilken betydning tiltakene hadde på barn og unge, og hvilken betydning selve pandemien hadde, uavhengig av tiltakene. Det er store endringer i skoleresultatene og i land som hadde mindre inngrepende tiltak enn Norge. Og selv i Norge så er bildet variert. Vi ser dessverre utfordringer etter virkninger på barn og unges psykiske helse, og der tiltakene ikke var så inngripende som det for eksempel var i Oslo. Bildet er variert, og vi trenger mer kunnskap om dette til senere håndteringer av store kriser. Høyre foreslo blant annet våren 2022 en plan, en stor bevilgning for å ta igjen lærling i skolen, men ble dessverre stemt ned av flertallet i denne salen, president. President, selv om pandemien har skapt dype sår for mange mennesker, er Norge blant land i Europa som hadde lavest dødelighet, lavest tiltaksbyrde, og som ble rammet minst økonomisk. Helt fra starten av pandemien har vi som samfunn og myndigheter også vært tydelige på at i en så stor krise, så er det viktig at vi lærer av den krisen. Og gjennom tre evalueringer, to nedsatt av forrige regjering og den siste av nåværende regjering, er myndighetenes håndtering av pandemien grundig evaluert. President, Stortinget har nylig behandlet en stortingsmelding for å sikre Norge en motstandsdyktig helseberedskap. Den første helseberedskapsmeldingen som har blitt tatt initiativ til av Solberg-regjeringen. Til grunn for den meldingen så lå koronakommisjonsrapporter samt utredningene fra Totalberedskapskommisjonen og Forsvarskommisjonen, som alle har gitt viktige læringspunkt. President, pandemien viste oss tydelig hvor avgjørende viktig det er at Norge har et sterkt europeisk og internasjonalt samarbeid. EØS-avtalen og vårt nære forhold til EU bidro til at Norge fikk tilgang på smittevernutstyr og vaksine, men det var på ingen måte tilstrekkelig. Basert på Solberg-regjeringens tydelige initiativ i 2017 om etablering av det internasjonale vaksinesamarbeidet CEPI og arbeid for å finansiere felles vaksineutvikling, så andre land det som rimelig at vi også fikk tilgang på vaksine. I tillegg så var det en betydelig innsats fra både politikere og embedsverk som sikret norsk tilgang. Vi bør ta inn over oss at EUs medlemsland faktisk delte sine vaksiner med oss, og på et tidspunkt der ikke hadde nok til sin egen befolkning. Derfor er det viktig, president, at Norge knyttet seg tettere til EU
blant annet med å bli med i HERA, som er EUs helseberedskapssamarbeid, og Høyre er opptatt av at vi får fremgang i det arbeidet, president. Det er viktig at vi har en motstandsdyktig helsetjeneste på alle nivå, og det er ikke et spørsmål om, men når neste helsekrise kommer, president, og da må vi sørge for at vi også er forberedt på å håndtere den på en like god måte som vi gjorde med koronapandemien.